Boklok er et annerledes boligkonsept. Det tar utgangspunkt i vanlige menneskers ønsker og drømmer om lys og rom i et miljø der hele familien kan bo og trives, og likevel ha råd til andre ting. Derfor har Skanska og IKEA sammen, gjennom Boklok, utviklet boliger med kloke, standardiserte løsninger som effektivt utnytter plassen. Materialene er av høy kvalitet, og utendørsmiljøet er godt planlagt. Nye bygd, og det er en plass i Malmö, liksom, litt lenger ut, og det er litt lange områder og sånt. Det er mange barn som her også, så det er lekkert til sammen. Så. Vi har plantert litt greier, rhubarber, jordgubber, potatis og vinbær. Well, don't pull them all out, yeah. Well, we can have us for tea tonight, can't we? Eh? Yeah. Jag har flyttat ifrån villa hit. Och jag tycker jag trivs bra här. Jag har inte så stor lägenhet, men det räcker för mig. Nu bor jag ju på markplan och det är ju jätteskönt. Man går liksom ut, man känner sig fri. Man bor liksom inte i ett hyreshus i vanlig mening liksom, utan det är... Ja. Boklok säljs via IKEA. De som är intresserade i ett Boklok-projekt inviteras till ett IKEA-varuhus, där de kan få mer information om projektet och melde sin intresse. Jeg synes jo, at det er andelsbolig, og det får altså det er billigt i forhold til at gå ud og købe en bolig. Det er en god start, når man ikke er inde i boligmarkedet, sådan vupti. Og priserne i Danmark er eksploderet voldsomt for at gå ud og købe noget. Så det er jo suverænt. Det kom på et tørt sted. Boklok er en komplet boligform. Boligområdene er nøje gjennomtenkt og planlagt, slik at man lett kan kunne treffe og bli kjent med naboene. På den måten skapes det et godt grunnlag for et trygt miljø for alle, både store og små. Det er jo veldig mye lys, og det er jo solrikt hele tiden, pluss veldig fin utsikt da. Og så ligger jo det veldig fint i terrenget her med mye naturområder og sånne ting. Så det er jo veldig fint når jeg er hjemme og kan gå på tur og sånne ting. Boklok garanterer kvalitet og profesjonalitet i alle ledd, fra utnyttelsen av tomten til innredningsdetaljer. Alle deler i prosessen er like viktige, og alle involverte parter jobber mot felles mål. En av forutsetningene for å lykkes er å få tilgang til de riktige tomtene. Selger man tomter til Boklok, er man med på å skape muligheter for at flest mennesker skal kunne kjøpe seg en moderne, nybygd bolig i et trygt miljø.